Så hvis vi ser på den enkleste først, hvor mange har vi totalt når vi kjenner fordelingen? Antall gunstige kombinasjoner. Ja, vi skal ta, vi har altså 150 totalt. Og hvor mange er det av de spesielle? Hvor, ja, eller hvor mange er det av, skal vi se nå? Vi må tenke faktisk på den her, altså. Prøv å ha begge oppe sånn som dette. Og hvor mange er det som vi skal trekke av her nå totalt? 10. 10, ja. Så vi ser at av total antall kombinasjoner er det at vi har 150 muligheter, for dette er 150, det er 150 bilag i urna. Og vi skal trekke 10 stykker. Vi ser det her i den pila over her, så skal vi trekke 10 stykker. Så det er så mange mulige kombinasjoner. Og så finner jeg for kategori 1 og ganger kategori 2, for nå har vi to kategorier oppe av antall gunstige. Så la oss ta den første først da. Og se på antall gunstige. La oss ta på en måte antall taperlodd da, eller antall med feil. Hvor mange er det som har av spesielle lodd som har feil? Da ser vi på den grønne urna der, totalt. Ja, som er spesielle, som inneholder feil. Det er bare 3, ja. Det er totalt. Og hvor mange er de, skal vi trekke, er de spør etter? Så det her er antall med feil. Med feil. Og så det er første kategori. Enig. Og så er det uten feil. Det er andre kategori. Og hvor mange har vi totalt sett som har uten feil? Det er totalt, ja. 147. Og hvor mange av dem skal vi ha i vår 8. Det her er vanskelig, men legg merke til følgende ting. 3 pluss 147 er lik. Bra. 2 pluss 10, nei, 2 pluss 8, det er 10. La oss gjøre det her for oss selv. La oss tegne en sånn en, og en sånn en. Og så tegner vi en sånn en. Jeg kanskje skal ta runden her da. Det ble litt rotete, men vi ser kanskje tegningen, skal jeg si. Så her summerer vi. Det må gå opp dette her, og da ser vi det at her på den øverste, så ser vi her, så ser vi at det er 3 stykker som er spesielle her, så den skal stå her nå oppe. Det er på det totale bildet. Og da er det 147 som er av den andre, den skal stå her. Og så når vi ser på den andre bildet, vi skal ha en fordeling på 2, 8. Da blir det 2, 8. Slik at det som står øverst her, det tilhører den grønne. Og det som står på den blå her, det tilhører den blå. Slik at den ene urna er den blå urna, det er den blå her nå. Og det grønne her er fra den grønne urna.
Og etter at vi har satt opp to kategorier, så vet jeg at dette skal summeres opp til å bli riktig. Og da må jeg få lov å bruke siste tre minutter til å skrive opp uttrykket. For dette her da, hvis vi nå tar det her helt generelt, så ser vi at det der var det vi kalte hva for noe, hvis du tar bokstaver nå. For det er kategori 1, kategori 2, og så totalt sett. Hva var den treeren for noe, generelt? Marius. Og Marius, og hvor mange skal vi trekke i vårt tilfelle? X. Kan X være større enn Marius? Nei. Vi husker at det alltid det er ingenting som heter 7-9. Det er ingenting som heter. Det går ikke an. Og hva skal det stå her da? Hva skal det stå her? Nils minus Marius. Og her skal det stå... N minus X. Det stemmer. Og her skal det stå... Hva er 150? Store N, ja. Og lille N. Legg merke til en ting. Hvorfor valgte vi den der for lille N? Og den for store N? Hvem er størst? Store N er størst. Og derfor så ser vi at det er jo riktig. Hvis det hadde vært omvendt, så hadde det vært noe rart, ikke sant? Og her har vi store Marius. Hva kan den være på, av X-en? Hvem som er størst av disse to her? M-en, ja. Kan X-en og M-en være lik? Ja, det kan de. Og hva blir binomialkoeffisienten da? 1, det stemmer. Så før dere går, jeg vil oppsummere dette her, så betyr det at det uttrykket her, som vi har her nå, det er oppsummert her nå, så det ikke går riktig enda, jeg har ett minutt igjen. Det uttrykket her er helt generelt, vi har utledet det nå for et bilagssituasjon med 150, men nå kan vi generalisere, vi bare introdusere bokstaver i stedet for. Så når vi har en binomisk sannsynlighets, hypergeometrisk sannsynlighetsfordeling, som er karakterisert ved at vi kjenner den spesifikke fordelingen. Vi kjenner den spesifikke fordelingen. Og vi har med eller uten tilbakelegging. Uten. Da er vektingen gitt ved denne sannsynlighetsfordelingen. Da fortsetter vi i morgen.